I kveld på sykehuset. Er det vondere å ri nå? På fødeavdelingen går tiden med til å vente. Babyen til Tonje har enda ikke begynt å bevege seg nedover bekkenet, så der, det virker som babyen synes det er litt vanskelig å finne riktig posisjon. Haukeland får storfint besøk. Kronprinsen skal være her i dag. Dette ser jeg frem til. Og Tine beroliger en bekymret pasient. Jeg får ikke mistanke om at det er noe galt. Ja. Men som en del av undersøkelsen så skal jeg gå og kjenne på deg også. Lager vi en plan, så vi går til å se på sitt igjen, så vi, legger vi en plan. Tonje er en førstegangsfødende som kommer til oss fordi hun har gått litt over ultralydterminen sin, og at det er litt lite fostervann, sånn at vi setter i gang fødselen. Du har noe rier. Ja. Men du kjenner ikke deg så grådig? Nei, jeg gjør ikke det. Hvis du kjenner deg da, hva kjenner du deg henne da? Det er foran, kanskje. Men det er bare sånn kynne... Vannet er tatt når jeg kommer på nå. Det er lett grønnfarget, altså litt misfarget. Og det er derfor at hun er allerede nå tilkoblet en overvåkning, som vi kaller den, som gir oss en EKG-overvåkning av barnets energisituasjon. Akselerasjon. Det varierer litt, men ligger rundt 140. Med et drypp som vi øker for å få en god rifrekvens, så tenker vi at vi skal ha en fremgang i fødselen som gjør at lengden på fødselen blir så kort som mulig, både for kvinner og for barnet. Det er belastende å ha rier, og det er belastende å bli født. Vi bruker å si det at, ja, hvor mange rier skal man ha? Ja. 10 minutter? Fem, ja. Sånn. Vi har ikke lyst til å ha det mer enn seks og oppover. Det blir litt voldsomt for babyen inn i det. Som jordmor så er det jo mange aktører jeg passer på. Og den viktigste er jo barnet og mammaen. Vi bærer jo litt forskjellige lengder på disse barna, sant? Ja. Det er bare det at det der er litt overtidig og litt lite fostervann. Ja. Ja. Men det er jo ikke tomt der inne. Det er jo ikke tom brakke. Ja, nei, det. Men det som, vi har liksom bare satt et mål på hvor tid bikker man over til at det heter lite forstående. Ja, nei, vi bare har lyst til at det skal gå litt fremover. Det er bare lyst til å bli ferdig. Kommer seg igjen. Ja. Men jeg synes fortsatt ikke det er jo ikke vondt. Nei. Men for alt det vet, så kan det være at rien ikke er sterke nok enda. At det er det som er. Ja, for det har ikke skjedd så mye. Så. Nei. Så, men det kan nok... Jo, da trodde jeg at vi hadde rir, men det var det ikke. Så. Men da var vi litt sånn usikre, og det var litt sånn... Når jeg ikke har født før, så vet jeg ikke hva jeg går til. Det er ingen av oss som gjør. Sånn at... viktigst er vel på en måte å tørre å slappe av når en ikke har rier, sånn at ikke kroppen knyter seg bare til sånne ting som vi kvinner er opptatt av. Sant? Vi vil jo helst ikke ha rift, og vi vil jo helst... Ja. Ha et underbart underliv, sant? Mm. Det jobber vi jo etter, sant? Vi tar jo nesten personlig, vet du, når vi får det, sant? Sånn at det skal du vite at vi jobber iherdig for å beskytte våre medsøs. Mm. Og da vet vi at det er farta på hodet når det er kroner, hvis du kan si det sånn, når det kommer ut, som er mest avgjørende. Derfor så vil du kanskje høre med den jordmoren, enten det blir meg eller noen andre, at når det sprenger på og gjør skikkelig vondt, så får du heller beskjed om å puste enn å trykke. Ja. Ja. Og du føder akkurat sånn som du vil. Akkurat i den stillingen du vil. Så
skal vi love å hjelpe deg underveis. Med de tingene som dukker opp. Litt å samle energi på. Men da tar vi en liten pause, og så får dere spise litt, og så kommer vi inn igjen. Vi har full oversikt over babyen. Ok? Da kommer vi alle inn igjen om en liten stund. Jeg informerer kvinner om hvordan stået er, og barna har det veldig bra på det nåværende tidspunkt. Nei, så vi får bare se. Ja, litt snikk og litt snakk. Men det er utrolig fint når det faktisk er så rolig at man har tid til å snakke litt og informere litt om fødselen og bli litt godt kjent. Hei. Du kommer fra pasientbiblioteket. Så du har, jeg ser du har et bilde på veggen der. Ja, jeg har det. Og det er jo en tidligere pasient som har valgt ut. Da har jeg tatt noen bilder. Ja. Det heter jo sirkus. Ja. Så jeg vet ikke, kunne du tenke deg noe annet, eller? For her er, ja, her er det pasienten som velger. Ja. Det er ikke meg som bare henger opp noe og så løper jeg igjen. Ja, de har nå stått på hovedet der et par veker, så de kan kanskje få kvile seg litt. Ja. Ja. Er det noe spesielt du liker? Ja. Nå er det jo sant, vi har jo, det går i landskap, det går i blomster. Ja, kanskje. Og det går i hertland. Kanskje noe med litt blommer på? Skulle det vært litt stort? Ja, noe som gjør litt av seg ennå. Ja, det kom litt her. Ja. Hva ser du om det da? Ja, det var flott. Sommerminnet, det må jo passe veldig godt. Ja, det passer fint nå. Ja. Altså, blomster, det går igjennom skrinene. Det er vakkert å se på blomster. Jeg er glad i blomster selv, og jeg har ikke hatt noe imot det, og jeg kunne også satse på blomster. Jeg tror det var passelig høyde. Ja, det var fint, det. Det var flott. Ja, det gjorde seg det, da. Ja, jeg trenger ikke fjerne sin egen kveld. Jeg sitter her og ser på det. Nei, det gjør du ikke nå. Nei. Så hvis du, jeg vet ikke hvor lenge du blir liggende, så... Men hvis du skulle finne på at du vil bytte hjem, så er det bare til å beskjed til en sykepleier, så ringer de ned på pasientbiblioteket, og jeg kommer opp med en gang. Mm. Jeg ser jo at Jorunn er fornøyd med bildet. Så nå går jeg ut og er forvisset om at jeg har levert det rette bildet til henne. Greit, ha det. Ha det bra. Ja, og så der er det. Der er sånne håndtaktere, så bare drar vi det med oss, rett og slett. Den er god. Nei, vest. Femte vest, en her. Det er rett ute og, ja. I dag skal jeg gjøre noe hyggelig. Men altså, det der finner de ut av. Har du sett på de der rommene der oppe, du? Nei. Det er tøft, så det holder, altså. Vi har fått flere TV-er av Haukelands venner. Så skal vi til høyre, og så skal vi til høyre, sånn. Vi skal opp på lunge overvåkning og overlevere tre TV-er som disse vennene har gitt oss. Nei, nå har jeg med meg noe kjekt til deg. Ja, jeg hørte det. Ja. Slik at pasienter der som for eksempel ligger på respiratorbehandling kan faktisk få se på TV eller en film når de ligger der. Og de ligger der gjerne ofte i lang, lang tid. Vi er jo bare et bindeledd med Haukelands venner. Så vi takker veldig. Ja, det er bare hyggelig. Sånn. Ja. Det blir bra for pasientene. Gi meg et ord hvis det blir veldig kostbart å få det skrudd opp. Ja, okay, supert. Yes. Lykke til. Sånn. Så snakkes vi. Det å kunne få være julenisse på vegne av noen andre mens det er nydelig høstvær ute i Bergen, det er bare et privilegium.
Ja. Anna, du hadde jo søkt lege for at du synes at den ene brystvorten var, hadde forandret seg. Ja. Ja. Hva var det? Hva synes du? Den brystvorten så kollapset inn. Helt plutselig. Ja. Hvor lenge har han vært sånn da? Ja, noen 3 uker nå. 3 uker, ja. Mm. Er det noen i familien dine som har hatt sykdommer i brystene? Søsken eller mor? Ja, det var mine tanter fra far sin side. Mhm. Og så nå, søstra mi fikk brystkreft nå. Hun har nettopp fått det. Ja. Hvordan går det med hun da? Nei, hun blir operert på torsdag. Hun skal bli operert på torsdag. Ja. Det er klart det er jo en ekstra... Uff, ja. Da får man jo selvfølgelig tanker og... Ja. Og så bor vi så langt fra hverandre, for hun bor i Polen. Hun bor i Polen, ja. Ja, nei, det skjønner jeg er tøft for deg. Men det er bra om å få behandling. Ja. Bildene ser jo helt fine ut. Mm. Sant? Både røntgenbilder og ultralyd. Så vi har jo... Det er jo kjempebra. Mm. Det er derfor ikke mistanke om at det er noe galt. Mm. Men som en del av undersøkelsen så skal jeg gå og kjenne på deg. Mm. Ja. Sånn, hvis du tar venstre armen opp under hodet, sånn som du lå inn på røntgen. Ja. Ja. Jeg kan faktisk kjenne noe bak deg, da. Det er jo fint. Ja. Har du bodd lenge i Norge? 20 år. I 20 år, ja. Mm. Du får reist innimellom til Polen, besøket. Ja. Ja. Jeg skjønner det. Man får jo tanker, og det er klart man blir jo ekstra oppmerksom. Ja. Det føles helt fint, altså. Ja. Ta og undersøke det andre også. Hvor gammel er din søster? Hun er 56. 56, ja. Så du er yngst som år? Nei, du er 58, ja. Så dere er tett i alder. Ja. Dere har sikkert veldig godt forhold da. Ja. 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 Nei, det føles helt fint. Ja. Bare kom opp igjen. Takk skal du ha. Jo da, klart det. Ja, det er det godt å gjøre seg. Det er fint med. Nei, men det er helt riktig. Du skal sjekke det. Ja. Ja. Får du puste ut, og så, ja. så ønsker jeg det aller beste for din søster, og håper at det går fint. Ja. Det ser godt for deg å komme ned og se henne. Ja, jeg skal reise, så ja. Det sitter her. Ja. Ja, greit. Jeg er utrett av det nå. Ja, det er faktisk noe her du skal bekymre deg for. Det ser helt fint ut. Mm. Ja. Takk. Ja. Greit. Ja, da må du bare ha det kjempegodt. Ja, det er fint. Ha det godt. Når Anna forlater meg, så har jeg inntrykk av at hun føler at hun er blitt tatt seriøst, undersøkt grundig, og at hun er lettet over at vi faktisk ikke har funnet noe galt. Fordi vi ikke har noen forklaring på hvorfor Anna har hatt en brystvorte som peker innover, så har vi valgt å kalle Anna inn til en kontroll om 3 måneder. Følg med på sykehuset etter pausen. Er det vondere å ri nå? Babyen til Tonje har enda ikke begynt å bevege seg nedover i bekken her. Så der, det virker som babyen synes det er litt vanskelig å finne riktig posisjon. Jeg vil bare si fra, hvis du vil ha akupunktur også. Snart ferdig. Pasienten jeg skal operere nå har fått en lokalt voksende hudkreft nedenfor det venstre øyelokket. Da så skal vi bare svinge litt hud fra øyelokket ditt ned og dekke.
Nå går jeg inn til Tonje, og Tonje har allerede fått på en overvåkning av babyens hjerterytme, som vi kaller Stan. Og det har hun fått fordi at det er litt farge på fostervannet, og fordi at hun er overtidig og har litt lite fostervann. Og vi kommer til det at det er egentlig fremgang. Babyen har det kjempefint, og da beholder vi dryppelsen. Så tar vi det time for time for time. Ja, det blir rett vei. Ok, men da jobber du der, og så jobber vi litt på data her. Yeah. Er det noe du trenger som vi ikke ser? Nei, ikke. Vi har det veldig bra. Hvor tid spiste du sist da, Per Ola? Nei, jeg spiste en boller. Ja. Ok, har du kontroll over deg og dine behov? Ja, jo. Ja. Hva, skal du ta den tilbake? Kapslokken står på. Tror du bruker mer tid på å logge oss inn enn å ta imot barn. Babyen til Tonje har enda ikke begynt å bevege seg nedover bekkenet. Han står til feste, og er ikke helt supergodt feste heller. Så der, det virker som babyen synes det er litt vanskelig å finne riktig posisjon. Bare sitt meg ned. Ja. Så lar hun jobbe. Ja. Du må gjerne flytte ganske på henne, for den trykker veldig. Ja, jeg ser det. Den her er ikke noe, den kan vi flytte og bevege litt senere også, sånn at du slipper å ha litt. Ja, nå tror jeg var på en ri. Ja. Bare ja, puster går. Du godt. Ja. Ja. Jeg vil bare si for, hvis du vil ha akupunktur også. Vi har nåler som gir mer rier, og så har vi nåler som gir smertelindring, og så har vi nåler som gir avslapping. Men... Ja da, nei, forløpig så går det helt fint. Ja, du sparer litt. Ja. Ja da. Er det vondere ri nå? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg skal skrive ned. Jeg hører litt på pusten din, at du er litt mer... Du holder pusten nesten litt, du nå. Se om du klarer å senke skuldrene også når det kommer. Er alt klart hjemme nå, da? Hvorfor det? Installert svigermor og... på begge sider. De ser vi nå ganske kjapt, tenker jeg. Ikke peiling heller på barnestell, så det... Det kommer jo helt naturlig. Ja, jeg håper det. Men det kan være godt å få hjelp til sånne andre små ting, sånn at de kan konsentrere seg da. Jeg vurderer jo alt. Puster han, han spiser nok, bæsjer nok, tisser han, altså... Jeg begynte med hunden vi da, så vi tok liksom det trinnet først. Dere har hunden, ja, så dere har hatt kvalp, ja. Du plutselig deltar i alle disse samtalene på jobb da, med nybakte foreldre, ikke sant? Hva hund var det dere hadde? En springer spaniel. Liten fugle. Ja, de krever mye emosjon, ikke det? Ja, det krever en del. Ja. Nei, det kommer utfordringen, ja. Det går fint. Ja, det er klart det går fint. Ordentlig. Det må vi bare fikse. Vi har CTG-en inne på vaktrommet, sånn at selv om vi er vekk i 5 minutter, så ser vi på det. Så dere kan være trygge på at vi passer på. Ja. Prinsen, sant? Ja. Og så er dere noen minutter for dere selv, og så kommer vi inn igjen. Ja. Bling! Hvis det er noe. Ja. Babyen har det fint. Ja. Bra. Supert. Henger vi på rundt i noen øyne? Så skal vi se, nå skal vi tegne litt rundt her, der vi skal fjerne. Pasienten jeg skal operere nå har fått en lokalt voksende hudkreft nedenfor det venstre øyelokket. Denne type hudkreft er veldig vanlig hos eldre mennesker, og begynner som regel i solstråling som man har samlet opp i løpet av årenes løp. Nå kommer det et stikk, ja. Sant? Det er litt ubehagelig. Jeg starter med å sette lokalbedøvelse, både rundt hudkreften og på hennes øvre øyelokk, hvor hun har rikelig med overskuddshud. Kjempefint. Oh. Ja, det er ubehagelig. Ja, det er det. Snart ferdig. Når vi fjerner denne hudkreften, vil det åpne såret som oppstår bli såpass stort at hvis vi lukker det direkte, får hun et betydelig drag på det nedre øyelokket, som vil skape problemer for henne. Vi må derfor enten legge inn et hudtransplantat, eller hente hud fra et annet sted. Da får du bare gi beskjed hvis du gjør vondt. Da legger vi mer bedøvelse. Og stikker en gang til. Hvis vi stikker en gang til, så gjør det langt mindre vondt. Yes! Ok, da starter vi, frue.
Jeg kjenner at han gjør noe, men det ikke smerte. Det var ubehagelig. Deretter fjerner jeg kreften med flere millimeters begrensning. Ja, den hudforandringen du hadde under øyet, den har vi snart tatt ut, og så skal vi bare svinge litt hud fra øyelokket ditt ned og dekke. Så at hvis vi lukker dette direkte, så får hun et kraftig ektropion. Så det går ikke. Ok, da skal vi ta ut lappen av. Så lenge man vet hvor nervene går, og de forskjellige strukturene som er viktige, er det ingen fare å jobbe i denne regionen. Du kjenner litt trykk. Ja. Trykk på øyet. Trykk på øyet. Du skal være veldig forsiktig og ikke trykke for. Fint, ja. Du kan ta en kompress og bare trekke i den retningen, du. Så vi har lite grann trykk akkurat nå, men vi skal snart være ferdig med det. Så, supert, så løsner vi opp litt til her. Så løsner jeg ut en hudlapp som hentes fra det øvre øyelokket. Denne svinges ned og syes inn i området hvor kreften er fjernet. Så skal vi se her. Så nå har vi lånt litt hud fra øvre øyelokk og svingt det ned. Deretter kan alle hudkantene lukkes, og jeg ser at pasienten kan både åpne og lukke øyet uten stramning. Supert. Jeg er klent med det, for jeg fryser så mye. Gjør du det, ja? Ja. Ja. Nå begynner det å bli litt kaldere ute også nå, da. Det er kaldere, litt. Men likevel, jeg er kald, tror jeg, innvendig. Det har det. Jeg merker at høsten kommer. Hva? Jeg merker at høsten kommer. Ja. Men nå er det jo nydelig, i hvert fall. Ja. Solskinner, da. Så jeg må ha ullskjorta på meg i dag. Ja, det høres bra ut. Ja, hvis du vil legge det ned, du, så kan jeg kikke på det der. Bertha er en dame som for flere år tilbake ble operert for brystkreft i det ene brystet. Nå har hun fått oppdaget brystkreft i det andre brystet også, og for nylig operert, der vi har fjernet brystet. Når man har vært operert for brystkreft, og spesielt da hvis man har fjernet hele brystet, så har man en veldig stor sårflate som fortsetter å produsere sårvæske etter at såret er lukket. Og da er det mange pasienter som opplever at det hoper seg opp sårvæske i sårhulen, og det kan gi plager i form av trykk og ømhet. Så da kommer Bertha i dag for å få tømt ut den væsken. Ja. Slapper du av? Ja. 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 Så jeg håper det gjør ikke vondt i dag heller. Ja, det er det der kjappe stikket. Sant? Ja, nei, det er ikke det. Det var. Det gikk så fint sist. Det gikk godt fint i to siste gang. Ja. Du får puste dypt i magen. Så da håper jeg at du gjør det sånn. Ja, det skal jeg. Jeg skal gjøre mitt aller beste. Ja. Hvis du tar armen din litt langt ut til siden her, sånn. Jeg stikker du inn i det samme hålet hele tiden, for det er litt ondt. Ja, nei, jeg stikker litt ved siden av nå. Siden av. Ja. Gikk det greit? Ja. Det som jeg tømmer Bertha for i dag er ikke en veldig stor mengde væske, men i forhold til at Bertha sitt sår ikke er så veldig stort og at hun er en ganske slank dame, så kan det fylle ganske mye hos hun. Det er når sårhul fylles med væske, så får man plager i form av trykk og smerte. Og det i seg selv er ikke farlig, men i tidlig stadie av sårhelingsprosessen, så kan det i verste fall føre til at såret ikke gror ordentlig sammen. Hvis man ikke fjerner væsken, sånn som vi gjør i dag, så vil den væsken bli der en god stund, og det trykket som væsken påfører såret vil jo gjøre at det kanskje ikke produseres så mye mer væske, men det vil påføre pasienten unødvendig mye plager, og det vil ta veldig lang tid hvis kroppen selv skulle resorbere, altså ta opp igjen den væsken. Så er vi ferdig. Var det greit? Ja. Var det greit? Ja. Er vi ferdig? Ja. Nå har Bertha vært igjennom dette et par ganger før, og
har syntes at det har gjort ganske vondt, og spesielt i begynnelsen når man blir tappet for første gang, så vet man ikke helt hva man går til, og hele settingen med det man har vært igjennom gjør at man kanskje er mer sårbar. Da er det viktig å forsøke å roe pasienten ned og skape en trygg atmosfære, sånn at opplevelsen blir så lite plagsom som mulig. Du får bare ta den på deg hvis du sitter kjølig. Ja, hvis det er god. Nå er det snart 4 uker siden Bertha ble operert, og da har vi en planlagt kontroll der hun får snakke med kirurgen som opererte hun, for å se at alt ser greit ut, og for å gi det endelige svaret på diagnosen, altså det man har fjernet. Det blir sent nå, da. Ja, kveld. Kan jo være vi får en tur i natt. Vet aldri. Ja, greit. Nei, nå. Når vi er på vakt der ute, så kan det bli veldig lange dager, og også lange kvelder. Så da er det viktig å få seg en god natts søvn, for du vet aldri hva som kan komme på natten. Nå får du ha god natt. Ja, sov godt. Dersom vi får en utrykning, så skal vi ikke bruke mer enn 2 minutter fra vi får oppkallet til vi er i bil. Og det samme gjelder dersom vi sover. God natt, Jostein. Følg med på sykehuset etter pausen. Nå har vi fått et hasteoppdrag. Pasienten har veldig lavt blodtrykk og trenger å bli transportert raskt til sykehus. Kronprinsen skal være her i dag. Dette ser jeg frem til. Gratulerer så masse. Takk. Og takk for sist. Hvordan var det å takle at de ble tatt med nødutgangen? Gikk det? Jeg var litt sjokk. Et hasteoppdrag, og det er til Gjellestad, og der skal vi hente en pasient som kommer med ambulansebåten fra Austevoll. Da får vi se. Det vi får vite av AMK på vei ut til pasienten, det er at pasienten har veldig lavt blodtrykk og trenger å bli transportert raskt til sykehus. På vei til Haukeland så er det Trond som sitter bak med pasienten.
Og det han gjør da er å observere pasientens tilstand og påse at de vitale tegnene holder seg stabile. Du har spist lite. Vi vil ha deg inn på sykehuset, sant? Sånn er det bare. Sånn, du tar oss et vekk av rett av at du blir en sånn vannhuse. Det er litt vondt med glass, vet du, i far. Kan du få mer hvis du vil ha det? Ja. Det var ikke så veldig mye hvis du skal gjøre noe operativt med det, ikke sant? Det var ikke vondt på hvis det var noe, sant? Du har jo medisinlisten din med, så... Og en blandetabell, så har vi alt. Nå skal jeg på et møte med folk fra apoteket og lege og vi som er medisinansvarlige sykepleiere for å legge inn nye protokoller på sprøytepumpen. Halvor kommer. Skulle Margrethe komme nå? Klokka er jo ikke 10 på 11. Klokka er jo mye mer enn det. Ja. Pumpene er noen år gamle, men de er veldig gode. Og vi... De må oppjusteres, så man må forandre. Så er det tilbakemeldinger fra oss som jobber med pasientene, som påvirker en del av det som ligger inne. Når vi har problemer med ting, og ikke får pumpene til å gå på de gitte grensene, sånt, så er det legene som må endre på disse grensene, sånn at det faktisk er mulig å gi det de har sagt de skal gi. Og så vet jeg at vi har noen medikamenter, i hvert fall Perfalgan, hvor vi stadig vekk får beskjed om at vi legger inn noe som er for høyt i forhold til det som ligger av grenser. Ja, men da har vi feil range. Ja, har vi ikke det? Ja. Vi bruker sprøytepumper til medisiner og til ernæring. Og disse ligger inne på såkalte protokoller, og det betyr at det er bestemt på forhånd hva slags konsentrasjon av medisiner som kan gå, og hvor fort det kan gå, for å forhindre at pasienter får alt for mye. Jeg klarer ikke å huske at vi har problemer med det, men det kan hende. Altså. Og det handler om disse mikrobabyene. Ja, det handler om to ting. Det handler om de store, og det handler om de små. For at problemet vi har på de minste er at vi klarer ikke å gå lavt nok i dosering. Og på de største så har vi da problemet at vi får så stor infusjonsvolym på at vi ikke klarer å få det til å gå sammen. At du må konsentrere det opp enda mer. Ja. Sprøytepumper er kjempeviktige for sånne avdelinger som oss. Og det brukes jo på alle intensivavdelinger, på voksenavdelinger også. Men for oss som jobber med små barn, så blir det å kunne gi nøyaktige doser kontinuerlig veldig, veldig viktig for å kvalitetssikre at det blir korrekt. Da har vi enighet om adrenalin, og så visste ikke vi går for fortsatt. Men vi forandrer benevnelsen på adrenalin, katastrofe til 0,1 milligram per milliliter. Mm. Det er jo bare et av mange eksempler på hvor viktig det er å jobbe tverrfaglig, for vi har alle våre innspill fra forskjellige vinkler, og det er avgjørende. Så sånne møter som dette her, såpass omfattende hvor du går gjennom alt av medikamenter, de har vi en gang i år omtrent. Du sa vi skulle gå, Mona. Helt ned med muren der nede. Ok. I dag registrerer jeg en svær ansamling av mennesker, og jeg kommer plutselig selvfølgelig på at kronprinsen skal være her i dag. Dette kan bli en ny opplevelse også for meg. Dette ser jeg frem til. Paradeuniform.
radiouniformen. Det er kjekt å registrere at akkurat i denne uken så fikk vi besøk av mange prominente gjester. Det vet jeg at sykehuset setter stor, stor pris på. Det sier noe om at vi er gode på det vi holder på med, og at noen av disse gjestene ønsker å se hva vi holder på med, fordi de har hørt så mye skryt om oss. Har vi pris på deg, eller? Ja, det er det. Har du forberedt deg? Ja, pris på deg hånden. Alt når denne maskinprosedyren er ferdig, så kan blodgiveren få tilbake alt unntatt blodplatene. Så de blodplatene som han gir, det er faktisk 30 000 milliarder blodplater i løpet av 1,5 timer. Så det er nok til å holde en kreftpasient ødeleggelsesfri i 4 døgn. I etterkant er det blitt meg fortalt at det var en suksess at kronprinsen kommer. Han har fått sett en del hyggelige ting her oppe som er viktig for oss som sykehus, nemlig det å være blodgiver og hva det betyr for våre pasienter. I dag har jeg lært masse om blodgivning, og Røde Kors har jo en kampanje nå om å skaffe flere blodgivere. Vi trenger rundt 30 000 blodgivere i år, og vi har vel rundt 15 000, tror jeg, allerede. Så det trengs mange, og særlig de som også har vanlige blodtyper, som A pluss og 0, stemmer ikke det? Det stemmer helt riktig. Det er veldig profesjonelt da, her på Haukeland sykehus, så jeg har jo lært mye, både om forskjellige blodtyper, men også litt om hvordan man gir blod, og ja, litt hva som er kriteriene for det også. Det er viktig at kronprinsen kommer hit, signaliserer at dette står han bak. Personlig synes jeg det at prominente gjester burde komme oftere. Jeg inn til Tonje, som jeg gikk fra i går klokka 10 på kvelden, og endelig skal jeg få møte babyen. Det bærer jo litt forskjellig lengde på disse barna, sant? Ja. Som jordmor som følger en kvinne et helt skift, som er på 8 timer, så blir vi veldig engasjerte og følelsesmessig på en måte litt bunden til kvinner, og vi, selv om vi går hjem igjen fra vakt, så bærer vi hun med oss på en måte, og neste dag så er vi veldig ivrige på å få vite hvordan det gikk, og hvis vi har en anledning så går vi helst på et besøk. Hei! Gratulerer så masse! Takk. Og takk for sist! Så der, ja! Var det han som var der inne, altså? Ja. Hvordan har han det på hodet da? Jeg tror det har gått litt ned nå. Han er helt fin, ja. Hvordan hadde du det etter jeg hadde gått? Det gikk helt fint. Ble det vondere? Litt kanskje, men ikke noe nevneverdig. Og så kom du bare til sex, sant? Ja. Ja. Da kom de sjekket og så fant ut at han lå litt mer ut. Ja, det lå han fremdeles. Ja. Ja. Og da fant jeg ut at det var ikke noe strekk ut. Nei. Jeg er så glad for det. Ja. Ja. Hvordan var det å takle at han ble tatt med nødutgangen? Gikk det? Jeg var litt sjokk, men det har gått veldig fint. Mm. Ja. Hadde vi ikke forberedt deg godt nok, kanskje? Det ble keisersnitt fordi at babyen sitt hode lå, i stedet for å ligge sidelengs, som er ofte lurt når man skal gjennom bekkenet, så lå det med ansiktet rett fram. Og dermed så er det to beinstrukturer som hindrer barnet faktisk å komme med. Ubehagelig følelse. Nei, det var ikke det jeg var innstillt på forhånd, men det gikk helt fint. Det var utrolig flinke folk og alt gikk veldig bra. Og var det en grei fødsel? Jeg synes egentlig det, selv om det var mye rart, så var det gått veldig greit.
Ja. Ikke noe negativt. Nei, det sitter ikke igjen en sånn Nei. Ubehagelig følelse rett sted. Nei, jeg tror jeg. Det har jo ingen betydning for neste. Nei da. Sant? Man brenner jo ingen bruer. Nei. Og det er litt godt å vite, sant? Ja. Det var akkurat denne gutten som hadde stilt seg akkurat sånn som kanskje gjorde det, sant? Har ikke ja. Noe med dine føde evne. Nei da. Jeg ble på en måte ganske glad når jeg kikket i, når jeg kom i dag tidlig, at det var skjedd liksom rett over midnatt. Mm. Fordi at ofte så kan det være at man trekker det litt ut i tid fordi at man har lyst å se at kanskje man kan få det til vaginalt. Mm. Men prisen er da at kanskje man blir utrolig sliten. Har han matlyst da? Har han næringslett? Det har ikke kommet så langt enda. Jeg kom ned nå i dag tidlig, så... Åja. Han har vært her. Og dere har ikke vært i sammen i natt? Nei, det hadde de ikke mulighet til. For da måtte det vært den der oppe. Åja. Da har du jo savnet angående det. Ja, men det var godt å sove litt også, jeg må si det. Ok, så du tar det på at... Ja, ja. Han også sover jo. Han sover hele tiden. Mm. Og veldig fin. Ja, stolt. Og pappa, hva gikk det bra med? Ja da, jeg tror det. Han er på vei nå. For det er ikke så lett å bare sitte på sidelinja heller. Jeg tror det må være for han, ja. Ja. Det er noe å være midt oppi det kontra å stå og se på siden og ikke... Nei, ikke kunne gjøre noen ting. Ikke kunne hjelpe sin kjære. Ja. Men han fikk være med, for du var i epidural, sant? Ja da, så han var med under hele... Så han fikk. Ja. Enkelte ganger så er det jo sånn at når pappaen er den som får den der første kosen, så blir det veldig sterkt knyttet. Ja. Men hvis det dukker opp noe i ettertid, litt for at inntrykkene tar kanskje litt tid før jeg synker inn, så er jo vi på jobb hele tiden. Hvis det er ting som tidsmessig for eksempel ikke stemmer overens, hva barn går til opp, så må du bare slå på tråden, så svarer vi gjerne på det. Ja. Bare si til din kjære at hvis han har spørsmål, eller hvis han trenger å plassere noe, så må han ta kontakt. Ja. Ja. Skal vi gjerne prate litt med han også, men hils han så mye fra oss. Det skal jeg gjøre. Så sier dette. Det var et fint barn. Ja. Mm. Da er det jo bare å si velkommen tilbake. Ja. Det er jo ikke akkurat der man er akkurat nå. Kan du si det litt? Ja. Ja. Men takk for nå. Ja. Veldig hyggelig å dele dagen med deg. Ja. Takk for hjelpen. Og hils jo. Bare hyggelig. Og hils papsen. Ja. Ja. Greit. Ha det, dere. Ha det. Ha det. I morgen på sykehuset. Gunnhild behandler en pasient med alvorlige komplikasjoner. Den verste skaden, det var at han fikk en ganske alvorlig hodeskade. Yngvar må operere en pasient med komplikasjoner om igjen. Vi har vært veldig åpne med Bjørg om at det å operere i hennes alder innebærer en viss risiko. Og Anita tar imot et par som skal føde. Du står ferdig med dette svangerskapet. Det er bare snakk om timer. Ja. Sånn?